Marius Høybråten tilbake på gamle hjemtrakter Sandefjord i kveld. Hvordan blir det å møte gamle lagkamerater? Det blir som alltid koselig. Det blir glede å møtes i kamp. Så får vi satse på at vi stiller opp med en god prestasjon i dag og leverer. Ofte vært jevnt når Borund og Sandefjord møtes til kamp. Sjelden det blir noe stor seier til det ene laget. Så regner med at du forventer en ganske sånn tett og jevn kamp i dag også? Ja, vi har sett til nå at Sandefjord har vært bra på eget gress, så vi vet at det kommer til å bli en tøff kamp, så vi må være på stasjon fra starten av, og så ja, kommer vel målet av, som en konsekvens av godt forarbeid, så får vi håpe det. Og det starter bak hos deg? Ja, sannsynligvis, så skal jeg være på jobb. Med Brede Mo hjemme i Bodø så er det jo nærliggende og tenker at du får litt spilletid i dag, og så regner med at du er klar om sjansen byr seg. Ja, da kroppen spiller på lag og følger meg i fin form, så hvis jeg får muligheten så er jeg klar, jeg. Lykke til! Tusen hjertelig!